Øyen. Per Christian Øyen. Men du var ikke med å danse. Nei, men jeg har gjort det. Ikke noe problem. Jeg har gjort det. Ja. Hvorfor lå ikke du og sov, for å si det sånn? Fordi at jeg skulle møte til Hurtigruten, og det har jeg glemt meg til hele dag. Vi har satt oss ikke på TV nå. Et fantastisk program. Og så nå jeg kommet til Kristiansund. Velkommen til Kristiansund. Tusen takk på vegne av hele Hurtigruten. For at noen den ligger og søver ombord nå, kanskje? Det noen som ligger og søver ombord. Ja, ja, ja. Det veldig mange som ikke søver, ja, for eksempel, som lager sending. Ikke sant? Ja, og vi fra Kristiansund. Ja. Dere har jo en veldig fin havn her, om jeg kan si noe sånt. Kan du gjenta det? Det er en veldig fin havn i Kristiansund. Og da tror jeg til og med fotografen er enig i. For han er faktisk her i frontrent her i dag. Vi vet jo det, men nå får vi vise det frem. Det er mange tusener mennesker. Det var jo litt av en armada av småbåter på veien her. Har du også kommet sjøveien til langs? Nei, det gjorde jeg. Jeg kom med kjøret, ja. Ja, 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 ja. Hva betyr Hurtigruten for Kristiansund? Ja, vi har jo vært med de som har kjempet for Hurtigrutens eksistens i mange år. Hurtigruten betyr det også veldig mye for Kristiansund som kystby. Det er jo liksom rute 1 på kysten. Og vi er veldig glad i Hurtigruten, og vi er selvfølgelig med på å hylle den når vi også kommer til Kristiansund. Det er ikke sånn hver dag. Ja, hvorfor tror du ikke det? Nei, vi gjør det selvfølgelig litt ekstra stas på det, ja. Selvfølgelig gjør vi det, ja da, ja da. Men det er liksom midt på natta. Ja. Hva skal dere gjøre nå? Det er så mye godt folk samlet. Dere må jo utnytte at det er en stor fest nå, da. Jeg tror folk kom fra pubba, de kom hjemmefra, og de kom ja, mange steder fra. De visste om at Hurtigruten kom, og så stille de opp. Jeg håper til alle, og det er jeg glad for. Ja, og... Det ser du, ja. Ja. Jeg må snakke med noen av dem som var så flinke å danse her, hæ? Ja. Eller skal jeg ha dere nytt å danse litt til? Ja, ja. Men hvem er dere? Dere er dancing divas. Dancing. Woo!
selv? Nei, nei, det godt samarbeid med kulturen i byen, vet du. Ja. Ja, men dette var veldig, veldig godt. Ja, flott. Fantastisk. Ja, flott. Og dette kan de altså i Kristiansund. Og det ingen by i Norge har større dansemiljø enn Kristiansund i forhold til Folkedalen. Vi har en fantastisk dansemiljø, og mange andre ting også. Opera for eksempel. Vi har en representant fra Donna Bacalao i operan i Kristiansund. Ja. Ja, blir det litt sangkø derifra, eller kvesse? Synger du? Vil du synge? Nei, vi må med, nok ha litt mer kor bak meg hvis jeg skal synge. Jeg kan forstå det. Ja. Men du pleier å være med i operan til vanlig? Ja, jeg med i koret i operan. Og jeg med i Donna Bacalao hvert år. Ja. Hva heter du da? Hege Sky Moklebost. Du var noe veldig fin. Hva er det et slags kostyme? Det er kostyme som vi bruker i Donna Bacalao. Ja. Og da er vi klippfiskarbeidere. Ja. Men det er en stund siden nå. Nei, det var i fjor. Ja, eller, altså, men nå tenkte jeg på at ja, det var sånne... Ja, det var de kostymene som... Eller altså, sånne klær de brukte på Bergen. Ja, det er noen år siden. Ja, nå er det jo ikke det arbeidet blir gjort på Bergen lenger. De tørker jo ikke klippfisken på Bergen sånn som de gjorde den tiden da. Nei. Men dere kan kle dere litt ut sånn som de gjorde da? Ja, vi skal jo liksom tilbake til den tiden når vi har det skuespillet da, for å vise liksom hvordan det... var gjort den gangen. Ja. Hvor tid er neste gang dere skal sette den opp? I neste år. Da, vi har et friår det her året, og så kommer vi tilbake til neste år igjen. Mm. Og kostymen er i alle fall klar, ser jeg. Kostymen er de samme. Dere får bare feire videre, dere. Ja, og så er jeg så veldig glad for at Elg sang Storm, sangen om Hurtigruta, og så har han en nylig sang til som heter Sangen om Måsan. Vet du hva? Vi har spilt den nå. Har du? For jeg føler meg slekt med Måsan, like fri, men også like dårlig vann. Liten strofe for operavunnen. Tusen takk. God tur videre. Woo!
Jo, det var helt otroligt. Det var helt fantastiskt. Vet du, klockan är 2 på natten, mitt natten, och det är som ett möte av de som bor här, och bilar och båtar och fyrverkerier och dans på kajen, och det är helt fantastiskt, vilket engagemang. Man blir väldigt rörd. Det är helt, helt otroligt vad vi får vara med på. Vilket äventyr! Ja. Ska vi sejla vidare till nästa anlöp? Nu blir det så spännande att se vad som sker i nästa kaj. Det må ju dela ja. Oss synas att det här är helt... Ja, det är ju helt otroligt. Ja, men, och telefonstålet, jag förstår dig. Du jobbar ju i receptionen och du har tickat in mejl och textmeldingar och sån här. Ja, gud, det är så fantastiskt. Vi får samtal dygnet runt om folk som har åsikter eller folk som bara tackar oss för att vi gör det här och att de får i sig med oss. Och att vi går ifrån Bergen med 1,5 miljoner passagerare ombord på MS Nord-Norge. Det är ganska fantastiskt. Och vi följer oss väldigt privilegierat och väldigt heldig. Väldigt, väldigt heldig. Gångvägen skalkad och självklart. Nej, det är bara fantastiskt. Det är helt fantastiskt. Herregud, jag blev så lycklig. Det var bra. Det gör det. Ja. Det här med lyset.